siteprint eller robotisert utskrift da, I prosjekt gir kjempestore fordeler I forhold til effektivitet, nøyaktighet og oversikt og kontroll I prosjektet. Man kan da skrive ut for flere fag samtidig, og det vil også gjøre at man kan ha en tverrfaglig kontroll av det som skal utføres før det utføres. Noe som en veldig stor gevinst I veldig mange sammenhenger. Siteprinten funker jo veldig godt her, for vi har store områder, mye forskjellige typer vegger. Det badekabiner med vegger I vinkler rundt badekabiner. Noe som vi ville brukt veldig lang tid på for tømrerne å måle ut selv. Vi får tydelig visualisert hvor veggene kommer I forhold til lagring av materiell, og det blir mer visuelt på prosjektet her. I tillegg så gir det jo en ekstra KS I at vi tar med oss både brandskap, fordelerskap og innvendige vinduer og den ting som det. Det første gangen for oss I våre lag at vi prøver det. Det ser jo veldig bra ut fra det vi har sett nå, og jeg opplever jo at dette skaper en høyere trygghet for oss. Man har en høyere garanti for at det på gulvet ligger riktig med en gang, og ja, jeg vil bare si at det ser helt fantastisk ut her til hva vi har sett til nå. Tidligere så har jo geomatikere alltid brukt akseplater som vi har brukt for å måle ut veggene våre. Denne veggen skal jo stå 50 cm fra aksepunktet. Nå med det nyere systemet så slipper vi akseplatene. Vi slipper ujevnheter på gulver. Her kan vi kjøre rett med jekketraller og alt som for da får vi kun de fine svarte strekene her på gulvet som vi kan måle oss ut ifra.